Jag går och tar den. Har du köpt det upp med det, eller har du kommit upp det? Ja, jag har kommit upp det. Ja. Streamer du? Jag bor i. Tror jag i vart fall. Ja, välkommen till stream, by the way. First stream in season 7, boys. Stream är en fyr. Okej, fint. Hör den där. Ha, hallå. Oh fuck, vi glömde. Tre ser allerede. Det här är ju Twitch explosion. Okej, kan man se på chatten? Du har väl kontroll på chatten. Ja, jag har kontroll på chatten. Krimkasting kommentarer. Sån. Jag kontrollerar chatten. Giv mig som hype chat. Boys. Var det någon som lade en kommentar nu? Nej. En ser jag ändå. Okej. Du kan lura kanske på hvorför vi spelar squad. Ikke du. Vi har lyst på att vinna, okej? Jag har aldrig fått att vinna, det är kul. Wow, se den feta umbrellan. Det är en snöman. Är det två gava? Jag har alla umbrellas. Är en gungave och en hackegave? Du är pay to win nu. Är en kul saka. Så är bordet på Nordpolen. Det ska nissa. Där känner du nissa. Du bokar på Nordpolen. Och nissen finns inte. Vet. Ikke se på den här streamen. Lillebror till Linus. Filip vet ju vad han kan göra. Han har vet inte om Filip kan YouTube är. Han vet bara inte kan han vara trux. Vet han kan dö då? Är det på YouTube? Ja. Shout out till Max! Check out merch, vi skriver som Kedak merch. Merch. Vi är dockers! Vi ska starta en klan. Amateus ska starta en klan till Turtle. Ja, jag ska visa dig. Eller jag kan inte visa dig. Vi har inte lagt namn ändå. Det kommer inte merch. Vi ska komma säkert. Kommer säkert sån här kul turtle house. Vi ska här. Vi ska vara nästa. Jag ska vara turtle. Man tror ju turtle Lars Larsning och Trull. Nej, jag är turtle med Trulls. Det är det som är brukar navnet mitt. Det är det som är epic navnet mitt. Epic Games brukar navnet mitt. Hvis du går in på epicgames.com så går du och så loggar du in och så trycker du på navnet ditt. Och så går du på account så kan du byta navn. Nice and easy. Okej. Okay. Då gör jag det nästa gång jag kommer till dig. Du må ju logga in på PlayStation då. Det går ju inte att runda PlayStation. Nej, gör det. Ja. Hur då? Ja, det... Jag kan visa... bara sök på YouTube. Stop there! Stop right now! Hur då? Stop there! Stop. Just stop. Don't try to edit you out! You little sucker! Jag har rift, men... Ja, du är rädd för att bruka den. Nej, men vi tror inte att bruka den då. Hashtag Tifu plays. Fortnite. Åh, han går dit. Åh, då är det helt sånt. Åh, han går dit igen. Åh, då är det. Åh, sånt. Åh, han går dit. Åh, sånt. Åh, boom. Åh, boom. Let's play Zipline Gaming, boys.
Han er gangster. Han må skaffe meg en Åh! Let's play flies, boy. Planes. Kanskje. Kan jeg ta en quadcrusher, så tar jeg meg en tur opp på flyet. Flyet kommer! Nesten. Åh! Hitta! Hitta! Hitta flyet, eller hitta... Jeg hitta flyet tre ganger. Jeg er på! Jeg er på, jeg er på, jeg er på! Jeg er på! Jeg er på! Drap han da! Jeg prøver! Det er umulig å treffe! Han flyer så brått! Ja! Jeg er på vei rett ned! Jeg hoppet på flyet! Jeg så det! Vespa ta teammate! Jeg må ta loot, Anders. Nei, du må komme og hjelpe. FBI, open up! I'm leaving this shit, boys. You're dead, boy. Ow! Paradis, boys, paradis. Har du litt bagasje? Det ligger rett eller annet sted. Det her oppe. Her er det. Der. Jeg vil ta noen. Du får også! Slapp av! Du skal få! Tre. Det er tre. Jeg kan få resten også. Jeg gidder ikke å ta vare på dem. Men jeg vil gjerne ha flyet mitt igjen. Lur på hvor det ble av. Det beilet jeg jo bare, så det kan jo ha gått hvor som helst. Ja, så flyttelig bare at et fly kommer. Ja, og så hoppet jeg på flyet. Det var morsomt. Jeg så på streamen at du bare hello. Så du det dårlige aimet mitt på streamen også? Mathias, kom opp til meg, teammate. Men jeg prøver å finne flyet. Oi! Det er du borte med det ødelagte huset her borte. Gå bort. Gå borte med... I'm going for... This is... For my montage, boys! This is for my montage! Jeg har mistet den. Åh, du kommer til å dø. No, this is for my montage! Åh, this is for my montage, boys! For montage! Again! The same montage! What oh. They both lived! The play. Oh, no. For my montage! What the fuck? Oh. Er han på? Han er også med i turtelgangen. Nope. Hva heter han Lars egentlig? Nå begynner jeg å se hvordan man... Ok, ikke vær noen clickbaiters, please. Jeg er lei av clickbaiters. Clickbaiters. How to... Change name. Aim at PS4. Ok, her har vi en dude. Han er ikke clickbaiter, han har litt sånn din. Jeg bare klarer meg. Sorry, jeg tror lyden min er fortsatt.
må inn på innstillinger. Ja, fett. Vi vil komme inn til det. Legaret. In order to get started, all you have to do is head on over to your settings. So let me go ahead and turn on my controller here. Sorry, stream. Just say anything, okay? Account management. Konto administration. And from there, we're going to go to account information. Account information. Yeah. Profil, ja. Det var ikke det jeg skulle... Jeg går ikke på norsk. Ok, I'm back at it again, boys. Back at it again with a lucky or this house here. Så går det ikke på norsk. Det finnes jo ikke på norsk. Jeg gikk helt samme som han gjorde. Men det var ikke noe. Det gikk tydeligvis bare på hans PlayStation. Jeg vet ikke hvordan årstall han I eller hva som skjer, men... Funker det I hvert fall ikke. Linus. Let's play the game some shoot balloons. Talk to dumbass. Go for dumbass. Okay. Oh, I'm a han. Han godest. Emma, han, hva heter han der svære på? Han tjukke Pokémon. Snorlax, jeg ser noen Snorlax. Ja da. Ja. Pokémon in Fortnite. Du. The new LA clickbait. Pokémon! Åh! Åh, ok. Vent, jeg kommer. Har du en gambit? Nei, jeg vil ha den I min farge. Nei, jeg skal vise deg noe. Hvordan farge har du? Ikke grann. Jeg skal vise deg, hvis det går av. Hvordan, si hvordan farge du har? Jeg husker ikke. Jeg må se. Boy. Oh, ja! Du på? Ja. Ok, prøv å hoppe av, og så hopper du bare på den. Så står du bare på den. Hæ? Står du på den nå? Ja!
så hvis jeg gjør en... Oi, der da to. Så hvis jeg gjør en backflip utenfor mappen... Nei, det går bra. Kjør. Å, jeg skulle vise deg Snorlaxen. Ah, der jeg ser. Må kjøre på veien. Jeg hater trafikk! Vi dørte der. No damage taken. FBI, open up! One single chest, that's mine. Vet du hva jeg fikk? Hey, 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 that's my quad crasher, boy! Wait a second, boy! Drive. I'm doing this shit too! I'm going on the zip line with a freaking quad crasher, boy! I don't need any zip lines, boy! I just keep doing backflip and stuff! Boy! Pokemon! You're so catching anyone. If a new event for me. Pokemon. Catching everyone. Jeg kan den ikke på en gang. Pokemon. Fanger alle for deg og meg. Pokemon. Du skulle sitte på. Hvor du hva? Har du et fly? Ja. I want a plane too. Okay. Get to the plane! Oi. Shit. Ok, vi møtes i retail. I retail? Hva? Vi møtes på neste sånn der flystasjon. Men først skal jeg lute. Neida, jeg klarer meg selv. Jeg har quad crasheren min. Jeg har portfolio. Ok. Du kan komme og hente meg, men ingen ser meg. Og en av grunnene er at det er en grønn bil. Fanger alle for deg og meg. Åh, nei! Jeg mistet busken min! Ja, skal du komme? Nei. Er det ok? Fly! Hoho! Kan du kjøre meg til stasjonen der det er flere fly? Eller det er greit med det her fjellet, altså. Jeg må gi meg this shit, boys! Må line opp perfekt på zipline. Sky's here! Au! Hvorfor er ikke shotgun, men bare ikke... Get trapped, boys! Get trapped! Haha. Jeg gikk bare trappen der, men for moro selv. Han hadde nuggets. Vi må ta random squads. Nei. Thank you.
shit. I was dream. Come on.